Hei sann, her en liten tutorial til Øystein Sundes jaktprat. Dette kan også brukes til å spille sånne som bleieskiftarbeider og svigerfatteres motorsag og diverse andre. Grepene er G, det er C, og det er D. Teknikken jeg bruker, det er noe som heter scratching. Da bruker jeg de to fingrene til å slå ned, og den til å slå opp. Så det blir sånn. Og C. Og D. Det er også med å skifte bass her. Litt senere så blir det og da det eneste som mangler det hammer-ons for å spille akkurat. Da vil det låte sånn som dette her. Senere da, så blir det sånn. Da har du egentlig jaktprat. Kan spille gjennom det en gang til. Den siste der, det G på kjøttstrengen, laus, 1, 2 på femte, laus, G, og så 2, slepp, G. Det avslutningen da, og hvis du vil ha med litt ekstra flute, så kan du gjøre sånn som det her. Den siste var ikke helt bra, men i alle fall, det og den siste. Der skulle du da være. Legg gjerne igjen noen kommentarer. Hvis du skulle ønske, så kan jeg også lage en liten tutorial på kulingbarsel. Det bare å gi beskjed, så skal vi se hva vi får til. Da bare setter jeg i gang. Takk for meg.